Det Lasse Hammer fra Hapemaskin på Hønefoss. Vi leverandør av anleggsmaskiner og utstyr. Cirka 12 år siden så var vi i kontakt med ME Produkter, som vi ser her. Og nå en importør, skal vi si, for produktene fra Italien. Dette har vist seg å være veldig, veldig bra kostnadseffektive produkter for små og mellomstore jobber. Og et selskap som gir den beste kvalitet og veldig, veldig bra support og tett oppfølging til oss importører, som vi da videreutvider til alle kunder og kunder. Så dette et produkt som vi nå ser stor fremtid i, og vi mener spesielt for det norske markedet å kan håndtere steinprodukter og de utfordringene vi har i valget. Takk.